Hjertelig velkommen til runde to av Mr. Gråpen nummer fire denne sesongen. Jeg heter Lars Petter Radich. Det der er Emil Moxheim. Og vi er klare for en skikkelig aggro mot kontroll i coverage-området. Vi setter over til bordet med en gang. Her på vår venstre side har vi Simen Snellingen på et hvitrødt, ekstremt aggressivt dekk. Ja. Etter det jeg kan forstå at du har sett på dekklistene. Erlend Hegny på sin side. De trofaste kontrollfargene, blått og svart. Begge disse i topp 8 av SIL-turneringen på Gikon. Der endte Erlend med å splitte finalen med Jan Christian, som vi så på coverage i forrige runde. Så meget kapable limited-spillere, begge to. Ja, Simen splittet vel Modern-turneringen? Det tror jeg ikke han gjorde. Nei, det gjorde han ikke. Han er i kvartfinalen, var det vel? Han røk i topp 8, dessverre. Men klager sikkert ikke. Ser gutta sjøfler opp her, litt vennlig småprat til å begynne med, kjenne hverandre fra før av. Simen Snellingen har en meget aggressiv trekk her, med høyeste på kurven er vel Gutstaff Arsonist på 5. Ellers er det litt Fiery Tempers, Mad Prophets, Voldaren Duelist, masse solide 2- og 3-dops, flere trener, og... Rene draftdekker. Hvordan er det med combat tricks da? Det var ikke så mye faktisk. Noen Uncaged Furies eller Rush of Adrenaline ut og går? Det er en Uncaged Fury, ja. Det er også en Rush of Adrenaline, ja, det stemmer. Han spiller også en Magmatic Chasm som... For å stoppe blockers på bakken. Ja, det tror jeg kan være et problem for Hegny. Hegny spiller igjen et sånn som et utrolig kult deck, blå og svart kontroll med opp til diverse Bears her. Han har Confirm Suspicion, som sannsynligvis ikke er på sitt sterkeste i matchupen her. Han spiller også en Elusive Tormentor, som sannsynligvis er et av de bedre kortene Win Conditions i hele formatet 3. Det tror jeg du har helt rett i. Umulig å bli kvitt. I tillegg til en Mindwreck Demon. Og også ganske bra. To Murderous Compulsion og en Sinister Compulsion. Så det du sier er at Hegny har god removal og bomber. Er det bra? Det pleier å være bra. Vi er i hvert fall i gang her. Tur 1 Mountain for Snellingen. Og Hegny på sin side har en Island. Se om Snellingen nå har et av disse to dropsene vi nå har snakket om. Der har vi en Moorland Drifter 2-2. Og på Delirium så flyr den. Ja. Helt ok. Jeg tror ikke han aktiverer Delirium så veldig lett av hva jeg sa. Nagging Thoughts for 2-2 for 2 er fortsatt helt ok. Helt ok. Nagging Thoughts putter en Swamp i graven for Hegny og et ukjent kort på hånda hans. Turen går tilbake til Snellingen, som i hvert fall kommer inn for 2 skade her. Han hadde på topp, så jeg tror det var Island. Den legger ikke på topp, den legger på... Nei, i hånda hans, så du som han la det der, så en Island da. Da forstår vi hverandre. Her kommer det en Handwear Militia Captain, men ikke et tredje land. Det kan være et problem. Han har mye 2-drops, men jeg tror han er veldig avhengig for å kurve ut for å vinne matchupen her. Erlend Hegny har et i stor grad veldig mye kraftigere late game enn det Simen har. Skelten i spill er en god chump-locker her. Ja, kan kjøpe han masser av tid. Han har en swamp til, så han kan plukke opp og spille på nytt neste tur også. Samtidig nå så er Militia Captain noe som må svares etter hvert. Her kommer det... Den skelten må angripe, sier Simen. Og plutselig så var det ikke så fristende å blokke for Hegny. Altså en skin invasion, det som ligger på skelten her. Det blir vel til en 3-4. For Simen om the creature den er på dør. Og Simen racer gjerne her, så det at skelten må slå tilbake, det går helt fint. Skal vi litt glare på graveyarden da? Glareyarden? Glareyard. 4 mana, smekke for 1. Så Simen har egentlig nå bare da skrudd av jump blocks her. Det er en ivrig tap-out for Tormentor. Ja, jeg tror det er greit. Ja, det spørs hvor avhengig du føler deg av Tormentor. Jeg personlig ville aldri spilt han før 5 mana. Han har 4 toughness, er han ikke? Han har 4 toughness. Det er vanskelig for Revit på 2 mana å drepe 4 toughness creature også. Jo, Simen sitter jo her fast på land, men en Bound by Moonsilver for eksempel kunne vært semi-katastrofalt. Stopper den abilities? Den stopper i hvert fall fra flippet. Den stopper ikke abilities, men stopper det fra flippet.
Det er en grei blokk for Simen her nå. Entoen går til graven, og Skin Invasion kommer til å flippe. Det gir også Simen fjerde creature for å flippe han og Militia. På sitt upkeep. På sitt neste upkeep. Så det ser ikke så halvgærent ut for Simen her. God tur for han. Egentlig har mye mål da, men opp til flere av de krever tapt. Fem mana. Han skal legge på toppen, ja. Gone missing. Og en investigate. To clues i spill for Hegney. Jeg tror det blir vanskelig for Simonsen Legen å få noe value ut av Skin Invasion nå. Men kan i det minste smekke inn for syv skade her. Ja, gå inn nå da. Tar Hegney ned til ni liv. Nå er det snart en Magmatic Cast som bare lifer alene. Sitter fortsatt fast på bare to land her. Jeg tror kanskje Hegney har tatt mer skade enn noe som er helt trygt i matchupen der. Ja, har fått Simen til 15, men det gjør ikke noen kjempeforskjell egentlig. Han kunne vel blokka med Tormentor der, ikke? Men valgte ikke å gjøre det. Han slo med Tormentoren sin forrige tur. Stemmer det. Her kommer da Mindwreck Demon, bombe etter bombe, mille 4. Kortene er for øyeblikket vanskelig å vite om Hegney har delirium eller ikke. For hans eget beste får vi håpe det. Der kom Abby. Type Westvale, ikke type Downton. Det er Semlock. Selvfølgelig også da en bombe i formatet. Ja, definitivt. Og vi sånn der nå. Nå har jo egne flyers. Eller i hvert fall en flyer. Så har en jumplock. Om det skulle være krise. Ja, da har jeg kommet ut med en Pious Evangel, også et bra kort. Ikke så aggressiv som Simon kanskje ønsker å være, men han har nå da flippen på Militia Captain neste tur. En 4-4, så plutselig begynner det å spytte ut 1-1 hver tur. Så er det en Air of Falconwrath, eller vel? Så Hegney. Hegney smekker på 8 her, dette er ivrig. Tyder på at han har mulighet til å henge med. Har han bounce-spill kanskje da? Han spiller vel en kan være bounce, kan være removal. En Rise from the Tides har han jo. Det er vel stort nok til å bounce hele bordet til Snellin. Rise from the Tides lager jo zombier. Husker jeg feil. Så det var den bouncer. Du tenker på en Golf to Shore, du tenker. Det, ja. Som bouncer like creatures med toughness mindre enn antall islands du kontrollerer. Men det Hegney velger å gjøre her, altså en Air of Falconwrath og en Lamplighter, en 3-5. Ja, Rest from the Tides som legger zombie for antall instances of sorceries i graveyard, ja. Se nå om Simon skal flippe Militia Captain her. Er det en upkeep? Jeg er litt usikker på hvor i turen vi er, om han gikk til dråsteppet sitt. Nå kan han miste triggeren. Vi vet noe om det å miste triggeret her i Mistrigger Gaming. Nå pekte han på den. Ja. Kan kanskje være litt krise også, det. Se at Hegney nå har to blokkere, og slår for 80 i lufta neste tur. Ja, sånn som han kan misse han og passe tur. Altså ikke nødvendigvis 80 i lufta, men han kan nå da flippe tormenter frem og tilbake her. Det er vel dødelig, hvis du ikke Simen ikke har noe. Han har blått kort i hånda.
Legger bare alt sidelengs, ingen flipp ennå. Aggressivt. Var at han er godt fornøyd med å bare skulle spise noen av creaturene til Simen her. Ja, han var i militia, vokser bordet ditt veldig, veldig raskt om de får lov til å bli. Ser nå ut til at Simen skal benytte seg av en Uncaged Fury på Fox. Egentlig hadde noe spill. Ser fortsatt ut som en trade i så fall. Og den er på stack, sier Hegny. Sekker clouet først. Dekker en swamp. Skjønner du det blå kortet? Ender opp med å toforene seg selv her, snellingen. Holder seg i live. Men ligger nå ikke an til å flippe militia-captain. Velger heller ikke, nei, hadde jeg heller ikke mana til å aktivere Pious Evangel her. Han sitter fast på land, har nå det fjerde. Ja, han sitter med confirm suspicion på han da. Er på to liv, og hvis det er en confirm suspicion Hegny sitter med, så tror jeg dette gamet er over. Ja, for når han kommer ut der, ja. Ja. Counter clue og counter scoop. Game Det win. Holder for Simen, som går til null, holdt jeg på å si, eller blir på null. Det er Hegny som går opp til 1-0 i denne runde to her. Begge spillere har altså vunnet sin runde én. Her ser vi da snellingen til venstre i bildet, Hegny til høyre. Begge skal konsultere sideboardene sine, og det skal for så vidt vi også. Vi har tilgang på begge dekklister. Vi kan jo kikke litt på Hegny sin, først og alt, om det er noe som skiller seg ut her. Ser ut til at han spiller nok en del av disse kortene allerede. Har både Deadweight og Elusive Tormentor og Heir of Falkenwrath, alle sterke kort. Og du har Mindwrack Demon, som vi også så. To Murderous Compulsion, som begge er i maindekket. Så ikke noe av de blå kortene i hvert fall. Spiller også en ongoing investigation her. Er all in on the clues. Erlegning har jo en biting rain i sideboardet, som man kan vurdere å ta inn her. Biting rain er nok et høyaktuelt kort i denne matchupen. Tror også kan være et kort som er vanskelig for Simen å slå. Skal vi også få gitt beskjed til gutta om at livstotalterningene må holdes på type-hitene, sånn at det er lettere for oss her i bua å følge med. Mens det sjøfles opp for game 2 her. Det være sterke decks på begge sider av bordet her. Vi så jo der Hegny nå med full fyr med både Mindbreak Demon og Elusive Tormentor. To ekstremt sterke svarte 4-drops. Ser jo Simon har to Angel of Deliverance i cyberet sitt. Ikke akkurat et veldig spillbart kort i et agrodekk, og kanskje ikke i formatet i det hele tatt, med mindre du er i en ekstremt seig matchup. 8 mana er mye å betale, selv for en 6-6 flyer. Ja, det er nok ikke matchupen for det, i hvert fall ikke mot
Confirm suspicions, tenker jeg. Nei, jeg tror nok ikke du kan utkontrollere Hegni her. Så Simen må håpe å trekke litt bedre i game 2. Treffer landdrops og kurve ut. Dekkene presenteres her nå for runde 2. Skal vi se om ikke vi kan få et lite glimt av hva de har å jobbe med. Simen her da, on the play. Begge ser ut til å holde sine 7, og vi er i gang. God gammel Lango? Nei. Militia-captain er en fin åpning for Simen. Erlend på sin side har Gold Callers Accomplice 2-2 som du kan buybacke fra Graveyard for 4 mana og lage en 2-2. Ren value. Her kommer en Stensia Masquerade som gir attacking creatures first strike. Det skal også puttes countere på 1-1 vampyrer som gjør skade. Interessant enchantment fra Simen. Er det bare 1-1 vampyrer? Du putter 1-1 counter på vampyrer som gjør skade. Alle attacking creatures har first strike. Erlend blir med på race her. Så kan du ikke blokke effektivt, så det er med dead weight. Har han det 2-drop på seg nå, eller? Nei, dessverre. Nei, men vi har en tormentor neste tur. Men ja, han kan enda han velger å vente, men... Ja, Simen ikke hadde bord, så gjør han vel det. Simen treffer i hvert fall landdropsa sine her. Jeg lurer på om vi ser på en Apothecary Geist. Mm, har du den? Ja. Ingen trigger dessverre, men en 2-3 flyer er en 2-3 flyer. Blokker også zombien. Ja. Tapper ut for tormenter, no fear. Tror ikke han har tid i matchupen til å skulle holde den. For å passe på at den ikke dør. Det er jo ikke en control mirror. Virker ikke som Erlend trenger den gang, når han har såpass mange bomber å lene seg på. Okay. Worst case er det en for en. Ah, ok. Ikke worst case, men sannsynligvis er det en for en. Her kommer Voldaren Duelist. Sier sannsynligvis at Tormentor ikke kan blokke. Ut og slå. Var det en 3-2? Det er en 3-2, og det er også en vampyr. Ja. Så nå en 4-3. Hegni går ned til 13. En sånn som Mr. Creature, minus 2, minus 2, er jo nå Hegni. Hegni smekker for 5 her. Ja, blokker jeg ikke så veldig alternativ. Ingen place. Han kan alltid blokke med tormenter, og så flipper han. Sånn som han har confirmed suspicion igjen og igjen. Ja. Det er jo noe, da, noe Simen vil være klar over, som han kan velge her nå, bare legge et land, eller prøve å spille en creature han mener ikke er like mye verdt. Nei, han har ikke confirmed suspicion. Jeg tror også han sannsynligvis har sidet den ut i matchupen. Så det er vel litt diverse removal, tror jeg. Mad Prophet for Simen. Den er ikke on the loot duty. Den er on the toot duty. Her kommer en Stormrider Spirit. Flashes inn. Kommer til å blokke Apothecary Geist, tenker jeg. Ja. Mad Prophet, er det 2 power? Her har da Simen Strength of Arms. Kontrollering in equipment. Men likevel et solid combat-triks i denne situasjonen. Apothecary Geist overlever, og Stormrider Spirit dør. Erlend Hegni ned til 7 liv. Swamp på toppen for Hegni. Stensia Masquerade gjør mye nå for Simen her. Selv med bare en vampyr i bordet, så er First Strike på Attackers veldig solid. Er det Vessel of Malignity på hånda til Hegni? Så det er i hvert fall en Murderous Compulsion, så vidt jeg kan bedømme. Smekker fortsatt her for 6 skade. Er en 2-turs klokke. Signaliserer jo at jeg bryr meg ikke om dette her. Jeg reiser fint, jeg. Hegni viser seg å være mer aggressiv enn vi først antok her. Kan henge med et rød-hvit agro-dekk. Her kommer Compulsion på Duelist. Ja, det var ikke en beskrivelse.
Fire mana blir til en Drowned Yard Explorers. Kommer med en clue. Bedre pillefryd og skal du lete lenge etter. Stabiliserer egentlig ganske bra nå. Han kommer ikke lenger. Ikke bare stabiliserer han, han reiser. Nei, det minste tappa ut her. Simen aktiverer Prophet, Disky Plains. Tre mana. Her kommer Pious Evangel. Ja. Med aktiveringsmana oppe. Det er bare to mana. To mana tap er det vel til og med. Da kan han vel ikke aktivere. Ja, to mana tap. Nei, men han har mana til det. Det har han. Igjen ser vi nå at Erlend bryr seg ikke om å flippe tormenter en gang. Har jo selvfølgelig også muligheten til å flippe etter blocks og den type ting. Veldig mye triks å ut og gå med tormenter, men gjør seg godt her som en 4-4 for 4. Simon trader av for Gold Callers Accomplice her, som kommer tilbake som en 2-2 ganske snart, tenker jeg. Går til 3 liv. Ser mørkt ut for snellingen dette her. Her kommer det en Gargoyle, 2-2 med Defender. Dessverre ikke mana. Dessverre ikke mana for å flippe den. Den koster 6 mana for å flippe til en 4-2 flyer. Sånn er det gøy. Simen sitter bare med to land, så det ser så ut som han var hakket før han bare la det på bordet og sa nei, jeg har ingenting. La oss lute litt først. Nok et land. Da er jeg redda over. Ja. Der kom hånda. Der kom hånda. Erlend Hegny tar dette med en overbevisende 2-0 med et knallsolid blåsvart dekk. Mm. Imponerende for Hegny her. Som blir, jeg blir ikke overrasket hvis vi ser han i topp 8 med dette her. Det skal jeg tro. Og med 2-0 så er det jo bare en seier til og dobbelt drawn inn. Ja, vi får nå se. Med 32 spillere nøyaktig, så er det ofte en litt dirty cut til topp 8. Ja, det blir mange 3-2'er fort. Vi får nå se. Vi setter over til kommentatorbua. Her sitter Lars-Petter Radig og Emil Moxheim. Det var runde 2. Vi er snart tilbake med runde 3 av Shadows over Innistrad Sealed. Vi ses da.